du brøyner en knuiv, så brøyner du fra baven søyen. Han blir ikke kvassur og gaur utan du brøyner baven fra. Jeg husker føreske King James, at byrjavur fra tog søyen at hon skal være foten, og halda seg konsekvent til en fotnan øyla føreskan, iverføreskan, stil, og være overrødt. Sjående skal den være overrødt, hun skal være rødt, men det var det som mener vi til lukka som år for år. Til lukka som det som jeg byrja i vi, og arbeidde vi, og fikk det opp på plass 100%. Men så vi i rettlesingen, så det lukka som, ok, du kommer ikke langt herfra. Du finner ikke hatt det på plass, men teksteren gaur, sider han. Så börjar man att söka att det bör vara så konsekvent alla ställen akkurat att det princippet här ankostan leva det bättre att det inte galtande. Det som så börjar bröna spekla hinnemena fra. Så att du brönar då en knuiv bär öromen så för edgen och koppar och det var kvast här, men brönar du så hinnemena fra så fast du en balansa. Du vart handa ved och så brönar du baven. Och nu du brönar lutja. Och till det som jag har gjort. Det var som du var in i FKJ, FO, nyaste søyen i her sørst du teksten fra 2015 og teksten fra 2023. Det altså 8 år i midten her. Så fra 15 til 23, den 23 utgaven ikke ferdig printingar enn, men her altså 8 år gingen, her som teksten blir brukter og stutt og støvut, arbeider vi, tilleiavur, muktur, ikke mer enn hva jeg har haft fri til, fri for jeg gjørst, og ikke mer enn bare til stige, som jeg har falt og lukka som uimer, og hjertan, og i andan, at jeg har vilja og kunna gjørst, og haft fri for og gav samvisko, og så videre. Så løys sagt du, færen ratta ved, men du kan også færa for lengt. Det en balanse. Du skal finne en ratta balanse. Og tog det at man kommer innatur, du vet, innatur her, somme ting, somme ikke. Så at damuren iverne den samme. Du leser 2015-utgavene, hun foten, hun du vet, øylende kvarsfall, fløyretal, og det forskjellige. Setningsbyggnavn øyelig støyvur og det her. Så årene sitter ikke så snart som vi bygger setningar av føreskånd. Men hikker du i 2023-utgavene, ikke si at hvis du har ta prent av utgavene fra 15 og ser man best av 23-utgavene, så sier du til her nesten hver setninger til layover, snikkaver til. Og ja, jeg kan fortelle deg det, hvis du har suttet det, eller vil innsuttet det, at 23-utgaven månande bedre, og sier det samme. Det vil si at 15-utgaven, den første hele utgaven, her har hun ikke form. 23-utgaven, her hun polera og fin pussa. Gjørd meira liu. Jeg vet ikke om en 3 utgave kommer, det har vi ikke annars fire. Det må tog vise. Men kommer en 3 utgave nærkant tog, så det herfra som andre utgave nå og
ting som man støyder seg av. Det er ikke rettelig godt. Onker ting, men de tingene fakka. De er færre. Nu har vi vært i jøkken alle bøyblene 7. september, vi tar mars nu, siste halve år har vi vært i jøkken alle bøyblene etter. Og øysene sett teksten opp, arvelse inn i Word, høyla linjer, du veist, ikke kolonnen, angar ordalingar, ange tegn, ange neka, og rattlise til øysene. Og i mån til en som leser engelsk King James opp, så har jeg fyllt vi ut i føresko, vi står en tekst i skjermen, så jeg kan stekke opplesningene hvis jeg kan tro det gjør. Og gjør vi mersingar og sånn her. Og så velger jeg på seg urtøy. Det er ikke alt som er rette, for du må gjøre en vimersing. Men så retter jeg det som jeg vil rette inn i sjølven teksten. Og det vil si at hun skulle til prentingar i september i fjør, men det ble utsett. Det har ikke tog jeg prentet til at nekvar er oppgaver 9-4. Tar sier meg så fra at jeg er klarer. Så at jeg rettleser inntil ta. Og faktisk er jeg glad for at jeg kunne fære jøkken øyne for et rett, nå øyne eiga fer, til at jeg har funnet nekrar feiler enn ta. Vet jeg at jeg har lyst etter opplesing til lengst enn jeg gjør det til. Men hver jeg har gjort det, så er det akkurat her, akkurat årmanglet, et eller annet vær ikke rett her på. Og det er så godt å få det rett. Så at jeg er perfektionist, og til det som til Bibelen så skal den være perfekt. Det skal være fire gode og fire god. Så det er måneder av fire gode og fire god. Fire god så er det hans av vekkene. Er det fire gode så er det innfor i hånden. Fire gode. Det er det samme som framme fire gode. Men så er det også fire med sjálvan. Ikke fire med sjálvun. Jeg arbeider ikke fire med sjálvun, til så har jeg vært 2 personer. Men fire med sjálvan. Så er det at det er vi maler, det er ikke bare noen regel. Det er logikker du kan hoksa og gjøg noen, og annakor suttje at dette er rett, eller ikke. Det er logikker og maler. Som du måst venja til sjálvan vi at hoksa, og suttje det fyrir der. Så at det er, ja, men hva er det her? Hva er det her? Og du skiljer det vi at skilja tingene et. Ja, her er det så. Jeg heter ikke lykka. Hvordan er det her? Saman ber vi andre tilfeller. Sett klossar eller gløs av båret og si hatter, kvært avvarska kvært. Og hva henter? Hva henter? Hvor gjør kvært vi kvann, hvor er avvarskanen, og kvann vil du avvarska av, og alt dette forskjellige. Ja, og jeg har ikke gitt av målsligere døld av student, men jeg har skilt så mye, og vet bare så mye, at mål hever en faktuell antydning. Du vet, det er ikke bare, nå ser vi så. Ja, er det rett? Når før sier man så, ja, hva er måneden? Er det rett nå, eller var det rett før? Og i aller fleste tilfellene var det rett før, og ikke rett langer. Du folk er givende hoksa. Ja, hva er det så rett? Skal du bare ta seg sånn her, blablabla? Det er aldri ikke. Det er aldri vitterlig ikke. Nei, så at jeg husker engelsk King James. Vi tryggva og jotta og sia. Jeg tryggva og jotta og sia at hon er avfeilbærlig, hon er utan feil. For det første så bygger hon stender og ratta Gamla testamentet og ratta Nya testamentet. Hon er gjørt av godelig, hon rattskikk av hon
av gode innsett av gode kallaven mannen under kristnun frelstum kongen, som ikke var sodomitter. For akara King James fyrir ha vært sodomitter, det var han overhøver ikke. Det sier ungen med han levde, det sier ein 25 år at han King James var deier, ein som har vært i hirene til King James, ein som King James har rikket ut, og sjekket av til han var av næresligur, ikke akta i kong, han rakk han ut ur hirene, og han får heta King James, og 25 år søttene sier han til at King James har vært en sodomitter, og tannlignen sprøyt ut, og vi endretidsen enda leste det. Det passer i overhøver ikke. Han var trofast gifter vid sin dansko drottning, og de åtte 8 bød. 8 bød. Ja. Så kom han ut i 1611, og så i 130 år hever allur tann engsttalande heimene brukt hesa øyne bøyblene. Og öll av Aliciana, öll de som du maler vel, og har sett hvern stav og feil, og hver vittlo, og alt, og de har kunnet vimerst, og alt blivet folk er vitande om alt, og så hun funnstidlig her, og funnstidlig. Ikke endur gjørd eller nekka, men søgnasta endalja standardiseringen var i 1693, og den utgaven vi tar det, hun lykka som den fra 1693. Oxford prenta øyna prenting, Cambridge prenta øyna æra, og her 12 måneder i middel der. Og det øynaste til hver i år skulle hava større bøkstav og lytlan bøkstav. Det det øynaste. Her halte jeg meg til Cambridge, og her vi øyna Cambridge. Så Cambridge-stempel her. Og hetta ikke bare en utgave av Guds ord, hetta Guds ord. Og tar greit høylander som gengar ned i Egypt, som sante og greva her, og greva etter Guds ord, tar jo skutbytter, kvarskjør morgla minne, alle samler, hver tar til allur moderna vår tekstkritikker, tekstlige vusendamenner som der jo. Du tar trygg var bær oppa avfallbærlig opprunna handrit som ikke finnast. Tar man ångat i FN av deg, tar arbeid seg fram til, tar kun ångat i sida til det som nu kommer til, hette løyga som opprunna handritene. Du tar trygg ikke på at Guds ord finst, rätt och avfallbärligt till det. Och det är fel alla ställen. Det är fel att man kan inte veta och vi tar Guds ord ankorställen i mitten alla dessa 300 versioner vi det här va. Det är en otroligt vanlig jottan som jag slett inte vill ha något vi göra. Jag tycker vi det som Gud gav i första var oblast rätt och alla akkurat det vara som det tar vara gode. Så det ferdig oppe etter, og God har haft sånne hånd vid øynar linjo, alla vi oppe etter, han har varvat øynar linjo. Og så tar reformasjonen kommer, og alt skal komme ut, alt skal prentas og alt det her. Så har vi God akkurat givet reformatøren, Berg Luther og Erasmus og Stefanus og King James tøyerne ratta teksten opp i hentur, og han var så finstidla og finpolera og endalja just tan fullkomna teksten helt fullkomliga litnan, og til King James Bibelen. Og så det standardisering og stavsetting og alt det blablabla, få alt det som ordentliga endaliga og fullkomliga på plass, og til så hentu seg han til trus. Vær så Guds år ikke til, Arjen 611, hva? Du har skuip utrest, du har ikke hva sier. Jeg sier at det en linje som kommer opp etter, og som god til varvart, og så hatt det retta. Hatta valsikninga, hatta brudje. Hatta skal prentas,
og engst ver til at heimsvelde, og det enn, og engst enn heimsmali i allheimnum, og det det nu i enda tøyne, det det tvers og jøkken tusenarrykje. Så jeg har Guds endalige bok. Og så det at Gud kallar meg at tøye henda til først. Hvordan skal han så være? Skal han være ordentlig vanlig, at det var bare, skal han lykkast, skal han være gjørt vi samme hoarfærre og tankagång som nu ikke satt malen, og så må der, for falskjava. Nå, det er Guds ord. Hva gjør du det for? Jeg gjør det for Gud. Han som sier meg at skulle gjøre det. Hvordan gjør du det så? Ja, det munn til det bøsene som er tøye. Ikke herre i henne. Ikke herre i meg selv. Jeg skal hitja Jesus i egnet til å komme hjem og svære for det som jeg har gjort. Halleluja. Og som jeg sier der, at først før i øyn ved, og til å være lukka som såles nær, det akkurat som der første ensko bøyblen der, John Wycliffe, i 1303, gav ut en tøying over engst fra latøyne, han tøyte vulgate, og tar som hitje etter du tar å si at det er år for år fra latøyne. Men det ble brukt i 200 år. Jeg var alle de trofast og tryggvand i England, de gømte det, og det var forbøy at det ble brent av bali av kyrkene og kanskje for at det var det. For hervøyne. Ja. Så du alt men så började det att toja grekst och Tyndale är så den första att toja Nya testamentet från rätta grekiska texter i till engst och så blev det så det för jöknen av så process. Och det är naturligt och till rätt. Jag ösni och i mina toingar arbete har vi hukt efter och stola mig till eller stola mig ert. Tøymen baven føresko Bibelen som både er korruptar alexandrisk lorst, men er korrupt alexandrisk lorst, her tau okkurt år kan brukast. Og hvordan så refererast vi? Raførast vi altså. Og så hjelpas vi til at komma fram til det rett. Så du, arbeidet av Wycliffe, det var ikke rett. Han er ikke gang tøyt rett tekst. Det er fullt av feil nå, men det var en bibel som så kunne brukast. Men det var ikke Guds endelige bok. Det skulle ikke gjøre Tyndale. Og så videre, og så inn til King James. Og så har vi det. Halleluja. Det er det. Hva er det? Jeg har kjøpt meg en sånn tripod til å haldes ned. Og så kan jeg sløtja, så hvis jeg kommer fingeren ned trusht her point, men jeg sløtja bare her point. Og tendre, og så kan jeg flyte til akkurat som vil. Det var alt sikna. Amen.